Ja, da ønsker vi velkommen til radioaksjonen som skal foregå da på Radiolantanen, altså tirsdag den 21. mars. Og i den forbindelse, Bodil, så har vi ganske mange gaver vi skal aksjonere vekk. Det har vi, ja. Mange kjente sponsorer har vi med oss. Så det blir en spennende auksjon da. Store og små. Vi har jo en del liggende bak oss allerede på bordet her, men det er jo bare en del. Det er bare en del. Så det vi har tenkt å gjøre nå, det er også for å vise en del av disse auksjonstjenestene som dere kan altså ringe inn og by på Radiolantanen, da tirsdag 21. mars. Og vi kan jo begynne med å nevne noen ting, Bodil. Det kan vi, ja. Hvis vi tar for eksempel Rogan Jernvarer, de har jo gitt oss en nydelig, flott pussemaskin som har merket Metabo. Og den har vi kanskje du litt mer å si om, som har snakket med Rogan Jernvarer, nok så kostbart. Ja, det er nok så kostbart, ja. Han ligger oppe i 1500. Og du kan jo slippe ned bil med han, og du kan pusse, ja. Bone. Ja, sånn som vi har gjort i ansiktet, ja. Det ble veldig fin i skjermen. Fine når vi kommer inn der, ja. I stoven til folk. Ja. Det er jo den ene, men så har vi jo da fått Rogan rekvisiter, som da ligger bak Rogans avis ute i Dusavigen, hører du. Ute i Hillevåg? Nelmelig. Ja. Sjøhage, ja, og de har jo gitt en flotte barnestol til 1500 kroner, og det er noe alle må ha i bil. Ja. Og bestemødre og bestefarer og sånn som kjører ut med barnebarnet sine, takk, de burde ha sånn en stol i bilen. Ja, nettopp det. Nettopp det, ja. Jeg husker på det. Ja. Du er en nydelig stol, og den vil vi jo også selvfølgelig få se på skjermen, sånn at studere den nøye og ring inn ditt bud. Vi kan jo allerede nå nevne telefonnummer, for dere vil få mulighet til å kunne ringe hele uka frem til tirsdag. Okay. Da er altså telefonnummer 51 41 92 20. Og så er det de som har, i dag har jo de fleste fax. Visst har de det? Ja. Hjemme i stoven, til og med. Vi kan jo nevne faxnummer også. Ja. Det er 51 41 92 22. Og så har vi da fått en nydelig ryggsekk, som dere vil få se på skjermen, fra Fjelland i Hillevåg. Våga har faktisk den verdig opp i 1500 kroner. Stor fjellsekk, kanskje? Stor fjellsekk, ja, med mange rom. Og der er det også puder i ryggen, sånn at han er god å ha på i ryggen da. Han støtter godt, og han tar enormt mye. De som går i fjellet er han utmerket til. Ja? Ja. Det er altså mulig å få en billig ryggsekk. Men vi håper selvfølgelig at budet går høyt opp, for denne auksjonen, den går faktisk denne gang i sin helhet til Radiolantanen sin drift. Det gjør han. Vi skal jo ringe god radio. Ja, vi skal med det. Og da trenger man kroner og øre, så det er en måte å få sikker driften på. Ja. Så har vi da fått vifta, det vil si vi har fått en sånn stor kjøkkenhette med vifta, altså en hel pakke faktisk med vifta og sånn hette, som da har standard størrelse som et kjøkkenskap, så kan han skifte ut kjøkkenskapet. Og det er jo godt da, det med kjøkkenmodelen hvis du steiger. Egg? Ja. Nei, det lukter så godt det, men steker på tett og så oser det. Stemmer det, og det er skikkelig fine hester vi har fått. Den går i kvitt, og er overbygd da. Ja. Så denne vifta ligger jo inne i det innebygda. Jeg synes det er så veldig sterke, og så kan du se hva som vender på den, sånn at om sommeren, hvis det er veldig varmt inne, så kan du faktisk få luft utenifra, og så inn gjennom vifta på kjøkken. Ja. Og så har vi fra... Det er vel noe verdi. På denne, Du sa ikke det. Nei, det sa du ikke. Den var jo så veldig liten, det. Mm. Og den har faktisk vært verdig av mellom 4,5 til 5,000 kroner. Og alt som vi snakker om nå i denne omgang er jo bare nye ting. Ja. Som OEK Electric, det er altså en grossist som da skal nå selge ut alle lampene som de har på lager. Og det er faktisk mange hundre. Og det er porselenslamper som har en verdi oppi 1200 kroner, i hvert fall den ene som jeg har. Den andre er jo litt billigere da. Men det er altså porselenslamper som skal selges ut. Jeg tror han har redusert de helt ned i halve pris. Skulle gjerne ikke sagt det, for da får vi bare halve pris. Ja, de må by litt mer enn det når vi forstår. Ja, jeg synes det. Det går til en god sak. Det går til en god sak, ja. Og det er nydelige lamper. De er bare fantastisk fine å ha i stua. Det er flotte stuelamper. Til hjørnet bor og litt av hvert sånn. Så har vi da Sidesplast i Lærviksveien. De har gitt også noe fint. Så rett bak oss her, kan vi peke på den her, til den ene av de. Ja, det er flytevest til voksen. Spesielt fordi de ikke kan synne. Ja, men nå fortalte de på Sidesplast at det skal bli en lov at alle som går i båt skal ha redningsvest på.
Det skal være en lov. Så nytter jeg ikke om du er sånn verdensmester som det tar sånn og dette der som summer, nei. Det er ingen som er verdensmester på sjøen. Nei, da har du det. Nei, ingen er det. Og da har vi fått flytevest til voksen, 30-60 kilo. Og så har vi da fått en liten redningsvest til barn, 10-15 kilo. Og det er alltid kjekt å ha en redningsvest liggende til barn. Ja. Er du bestefar og annet? Bestemødre, de burde alltid ha en liggende. Ja, jeg skal gi en spesiell bestemor. Ja. Så på Lykkeveien så er det en butikk som heter Space World, og de har gitt to stykk høytalere pluss en trådløs telefon. Noen nydelige høytalere som faktisk alt er verdig opp i 3000 kroner, hvis jeg har forstått. Det har de, ja, og det er 5 års garanti. Oi, sant? Ja. Jaha. Så det er flotte høytalere. 5 års garanti på to store høytalere som dere vil få se ved skjermen. Og den trådløse telefonen, den har også en god verdi. Det har han, ja. Den ligger også oppe i 2995. Så her er det altså mulighet for å få billige ting, våre kjære lytter. Så benytt anledning gjennom hele uka og ring 51 41 92 20. Ja. Motorsport i Verska, da. Ja. Her står det 24 26. Hva står det for? Det blir vel nummer på artikkelen? Det blir vel det, ja. Ja. Men det er to drenger. Det er to drekker, ja. Populært kalt anker. Ja. Ja. Og de kaffte du for å få opp? Ja, jeg gjorde det, for de måtte liksom vri, ja. Og så, for du kan slå de sammen. Stemmer det. Sånn at de tar jo ingen plass. Nei. Og det er altså motorsport i Verskade som har gitt de. Så har vi da Ivar Bjørnsen, som har vært sponsor av Lanternen før. Radio og TV i Hetlandsgade. Det har vi fått noe fint. Det har vi fått noe fint, ja. Det har vi fått en Discman. Det betyr at det blir musikk. Det betyr at det blir musikk, ja. Den kan de ta opp på med CD-er. Ja, og den har en stor... Med CD? Ta opp på CD? Ja. Du verden. Se det, folkens. Her er det bare debut. Bare minne om telefonnummer som alltid er 51 41 92 20. Ja. Hele uka, frem til tirsdag og utover kvelden til alt dette blir avgjort. Ja. Nummer 10, herr Bodil, den må du lese. Og det, nå begynner klene på veggen her, som får se skjermen å komme. Ja. Og det har du mer greier på enn meg. Det har jeg, ja. Ser du på det liksom jo. Ja. Da har vi to fine kofter. Det ene er vel størrelse borti 10-12 år. Og 3-4 år. Og ser de på skjermen, vet du? Berget finnes det. Så har strikk de. Det er flotte kofter. Ja, når vi nevner det, så må vi jo si det at alle auksjoner som vi har hatt på Radlanternen, så har vi alltid lytterne med oss. Og når det gjelder å strikke kofter og slike ting, så har vi hatt veldig stor respons fra våre lyttere. Her i dette tilfellet er det Berget, men der kommer flere enn Berget som har gitt strikketøy, faktisk. Ja. Så har vi også strikket kåpe. Nydelige strikket kåpe med huet. Den må de studere med. Den må de studere veldig bra. Den er bare nydelige. Og den er fra 4-5 år, og der også er det lua med, og det er Hildur Yggelvig. Og det er også en kjent lytter av Radiolanternen. Ja, jeg tror mange kjenner både Hildur og Berget. Visst gjør de det, men Berget har også strikt noe til. Ja. Og det er en fin strikkadress, størrelse 1,5 år, i forskjellige farger her. Så det er bare til by. Visst det var det. Det er jo håndstrikk der. Det er vel det som jeg holder på å si, når du går og kjøper en genser i dag, Bodil, ja. Så gir du gjerne i dag, går på en billigbutikk, kan du gi en 100 kroner, som vi tror er veldig god kvalitet. Men hjemmestrikker, det er vel ingenting som blir enn det. Nei, det er jo disse tingene da. Det er jo disse holdbart. Ja, ja. En kofta som du får hjemmestrikker, den varer vel i evighet da. Du gjør det, ja. Bare blir vestefint, så holder du lenger. Ja. Hadde vi en til? Ja, vi hadde vel det. Vi hadde vel... Ja, Sinep, ja. Og det er faktisk også et sånn lydkort til datamaskin. Det betyr at du kan få... Ja, du kan vel spille musikk på datamaskin? Du kan spille musikk, ja, og forskjellige da, typer spil. Ja. Det kommer jo ut i farger. Og det er jo veldig populært da, blant ungdommene, dette her. Så det kan dere også by på, og det vil dere også få anledning til å få se når så langt kommer. Det er bare å fylle med på RTV. Vi har veldig gode støttespillere i RTV når det gjelder denne auksjonen vår. Ja. Nå vil jo dette gå på TV faktisk helt frem til tirsdag.
Og vi må jo takke deg til for at de er så hjelpsomme med oss. Ja, vi må det. Vi må si tusen takk til deg til for at de er med på dette. Og så kan vi minne om det at mange gjenstander utenom det som ble nevnt og vist på TV nå, vil da komme frem til tirsdag. Og kanskje en liten oppfordring til deg, spesielt du som driver en annen form for butikk, vi tar gjerne mot gjenstander fremover. Det gjør vi, ja. Vi bare plusser på lister. Vi bare plusser på lister, ja. Og det blir også filmet. De kommer stadig. Vi kommer stadig til å filme alle inn. Ja, i alle fall da frem til til rimelige tid for at TV kunne ta det med. Ja, vi må jo tenke. Vi kan få tingene inn timen før og få det på TV. Det lar seg ikke gjøre. Nei, det går ikke. Så dere som nå ser dette her, hvis dere er litt raske, så er det altså mulighet for det. Og så støtter dere da Radio Lanterna samtidig. Vi kan jo også selvfølgelig ta brukte ting som kan selges. Dersom det er brukbare ting som folk, de mener at folk vil kjøpe. Ja da, men vi har glemt en ting, og nei, vi har tre fine mugger ja. I kvitt porselen. Fra Vestangro. Ja, Vestangro. Ja. Det er voldsomt kjekt å ha. Og for de som da så til sykehus i våre hender, som gikk nå i uka, så jo Thomas da fra Vestangro. Og det er jo han som har gitt oss det til, og det synes vi er veldig fint. Vi har også en fin poncho med lua, alldeles nydelige, i de fergene dere ser her nå. Og den er strikket av Elin Mo. Så har vi også Birger Hodnefjell, rørleggeren i Verskader i Stavanger, som har gitt oss et sånn hjørnekabinett til å sette inn på badet og dusje fritt og godt. Og det er jo som sagt et nydelig kabinett som du ser på skjermen akkurat nå. Så her er det bare altså å gi bud. Ring inn på telefon 51 41 92 20. Altså tirsdag 21. mars går den store staben da med vår auksjon her på Radio Lanterna av. Men du kan altså gi forhåndsbud på telefon 51 41 92 20. Da er det vel ikke mer i denne omgang å fortelle om dette her. Kanskje vi får ta et lite svev over gavebordet vår, sånn at de kan få med seg det i slutten. Mm. Og så bare minne om telefonnummer, som er 51 41 92 20, og samme faks. Samme faks, 51 41 92 22. Og da håper vi at vi får mest mulig med oss. Dere kan begynne å by allerede. Så vi håper jo det at vi får nok så mye bud på dette. Ja. Og på tirsdag ettermiddag og utover kvelden, så vil altså undertegne Arnt Gunstedt sitte i studio. Og regner med at vi får med Bodil også. Ja, det gjør vi. Ja, Bodil Svensen. Ja. Da sier vi rett og slett bare velkommen til en stor og fin auksjon tirsdag 21. mars. Ja. Ha en riktig god dag. God dag. Og kveld for deres skyld. Ja.